Ja, folkens. Da det fredag kveld. Klokka halv seks, tenker jeg. Jeg kom meg ut til Vorma. Skal jeg fiske bare en time siden, bare for å innlede helgen. Litt lakefiske blir det, så jeg vet ikke om det blir noe, men det er ganske surt ute nå. Så blir det prøve litt, vi får se. Følg med. Da har vi fisk. Ja, en fredagslaka! Herlig! Nydelig, altså! Se dette, det er fint! Ja da! Ja, se lakan, hæ? Nydelig! Ja! Ja! Det var en kald fornøyelse. Det ble bare en time. Klokka 7, så... En laka. Ikke verst. Det var gøy. Og mistet en til. Men på grunn av filming. Stoppet sveive. Skulle ta frem kameraet. I det jeg fikk på kamera, så hadde den gått i bånd, så da mistet jeg den. Men, sånn er det. Men det var bare fredagen, jeg vet du. I morgen er det lørdagen. Da reiser Jiggfisk og jeg til Mjøsa. Da skal vi ta ørret eller obor. Stor obor, eller stor ørret. Følg med. Vi ses i et vann nær deg. Og god helg!